bakket i dag. Nei, da. Det var som å spille på her. Det var bra, ja. Thank you.
Change at 7 a.m. Meine Damen und Herren, die
Abfahrtzeit hat sich geändert, wir fahren 19 Uhr weiter. Folk music. Very good. Och då har vi nettopp hört vad? Det var man surkar med kläm. Det var med kläm? Ja. Man surkar med kläm. Och nu kommer? Ja, nu får vi stämma fel en halvtimme. Nej, det är vanskeligt att spela ute med haringfel. Ja. Men ja, kanske vi kan ta... Jag ska ta och bringa på slottet. Det är rena desserten. Den är fin. Den känner från förr. Och du heter Vidar. Ja, för sen nu. Vidar Undersen. Ja. Ja, ja. En känd folkmusikman. Det var där som var grunden till att jag kunde namnet på det. Ja. Det var lite dansing, syns jag. Har du inte kommit än sen förresten på grund av oss? Ja. Jag bor i närheten här också. Men ja, det var på grund av Hurtigruta, ja. Ja då, självklart. Den tar med oss lika dagar.
Da kommer bringebærslåtten etter hvert når de får stemt felene sine. Er det ingen som danser i Ålesund? Vi tar og går bort til han, Jan Arild. Hei du. Kjem de. Jan Arild Larsen. Jan Arild Larsen. Ja. Ja. Ja, og tilbake igjen spesielt. Du av og til. Ja, det er det. Men du har reist også mange ganger. Ja, det er nemlig 825 ganger. Dette har du nøyaktig tal på. Ja, jeg føler logbok for hver tur. Ja vel. Men er det noe nytt å føre for hver tur da? Det varierer litt, men det er det samme opp igjen, vet du, som regel. Men hvis det er på lang tur, så kan jeg treffe nye folk, vet du, sånn. Så det er da du fører opp nye bekjennskaper på tur? Kanskje, men at det er ikke så mye. Jeg har hatt bare 7 rundturer, altså. Og en 499 Geiranger-turer, resten er slangste turer. 499 Geiranger-turer? Ja, det neste tur blir 500 med meg, ja. Ja, men du, der har vi vært i dag, så der, nå har du... Du kjenner hvert eneste nes innover, du? Jeg gjør det, ja. Ja. Det er ingen stein som du har gått glipp av? Nei, grunnen ikke. Jeg har ikke stor stein, små steiner bare. Hva er det som gjør at du er så glad i Hurtigruta? Jo, jeg begynte tidlig å reise i 12-13 år til Bergen med tannlegespesialister, så jeg syntes det var så kjekt å reise. Jeg var sør og nordover, og så måtte jeg vente 18 år før jeg reiste selvstendig selv, og så begynte jeg etter hvert reisende og fikk råd til å reise selv. Og hvor
gammel var du da når du begynte å reise? Første gangen da var jeg bare 12-13 år, guttunge bare. Men da reiste du bare fra Ålesund og ned til Bergen? Ja, jeg bodde som onkel og tante. Men du har vært hele rundturen? Jeg har det 7 ganger. I ett, altså alle 11 døgnene da? Nei, bare fra Ålesund kjekkes tilbake, vet du. Og så forlenger jeg til Bergen hvis du vil det, altså. Tror du noen gang kan bli lei av hurtigruta? Nei, jeg tror ikke jeg blir, altså. Men jeg gruer meg den dagen ikke kan fote med å komme med bordet. Ja. Men det er noe en stund til. Håper det, ja. Ingen som vet. Og du har en sånn fast kaffeavtale, du? Ja, jeg har det, ja. Som regel på det. Ja. Du gjør avisene. Du leverer avisene, og... Ja, for det er jo den, ja. Men det er ikke hver dag det er så fin musikk som dette. Det er ikke det, nei. Nei. Men, litt ekstra liv i dag. Det er det, ja. Det her er direkte på eteren. Ja, det er direkte på eteren. Bra det, ja. Mange ser på noe i landet, ja. Har du sett på litt, eller? Jeg har sett på hele skje her, vet du. Så, du har det, ja. Jeg håper du sovner med soverklokken i natt, og lurer jeg. Ja. Jeg skal se på en kveld til kommer Kristiansund, ja. Ja, flott. Jeg skal det, ja. Men danser du da? Nei, jeg gjør ikke det, nei. Nei, ok. Men da får vi høre på da. Vi gjør det, ja. Takk skal du ha. Trakken her, Jørgen? Ja, den flotte greier det der, egentlig. Åh, kjære venner. Så... Jeg skal ikke ut i regnet, men jeg skal få en liten... omvisning på et av de viktigste rommene på Hurtigruta, kan vi vel si? Ja, det er vel. Vi er jo de personene som får mest applaus, da. uten å skryte for mye, når vi har en representasjon ombord. Ja. Så det er mest applaus. Er det før eller etter seilasen begynner det, da? Nei, vi har jo sånn representasjon i Bergen, da, før, etter aftens i Bergen, og ja. Da blir jo gjestene introdusert av oss, da. Og, så de er fornøyd med maten og kjøleskapet? Ja, da, det var en bra applaus ja, i går. Ja, det var hyggelig. Ja, da. Ja. Jeg har smakt litt, grann, så jeg kan applaudere. Ja, takk for det. Men du, jeg er litt nysgjerrig på hvordan denne maten blir til, ja. Den skal ja. Ikke du vise ja, deg det kan litt vi godt. I din verden. Ja, her har vi varmkjøkkenet. Og det er jo her det blir tillaget det meste av det varme, da. Ja, kan jeg gå og spise ja, litt i gryten her? Ja. Hei, og her ble det varmt. Ja, her er det godt og varmt. Her fryser vi ikke. Her bobler det. Ja. Hva er det vi skal få servert til middagen i dag, da? I dag er det livetje-kylling med grønnsaker risotto og en paprikasaus. Og så en linseragu. Ja. Til da. Men dette har ikke dere begynt på akkurat nå? Nei, sausen er jo på gang, og risotto-risen har du vel fått på nå. Og Renate her, hun er i full gang med spesialkosten som vi har ombord. Ja, for det vil jeg tro at det er mange nasjonaliteter og mange sykdommer. Ja, det er... Og mange sære interesser. Ja, det er mange som er allergiske for skalldyr, syrer. Ja, og noen liker ikke kjøtt, noen liker ikke fisk. Så da må vi lage en annen til dem. Dere må være forberedt på alt, eller da? Ja da, vi må det. Så... Eller ligger det stabler med pappa? Det er ganske morsomt å her, gå igjen sånn. Ja, her har vi jo laget grønnsakrisotoen borti da, oppi en steamkjellen her da. Det blir jo litt mengde når det er såpass mye folk. Det renner silotanken. Så, ja. Og da passerer vi skrubben inni her da. Der har vi... Hei, skrubben! Jeg må skru den musikken litt, grann, det hører jeg. Her er det flere fest her. Her har vi koldkjøkkenet da. Åh, her var det lekkert. Ja. Er dette på retten? Ja, for dem som ikke spiser fisk, det er klippfiskboller litt forrett i dag da. Og så har vi jo en del som ikke spiser noe fisk. Og da får de en annen forrett da. Så... Men det må jeg jo fortelle til alle som ser på oss nå, da, Jørg, at
Hvis noen har lyst til å lage den maten som vi skal få på Hurtigruta, ja. Så det bare å gå inn på nrk.no/mat, for der ligger altså hele menyen for Hurtigruta denne uka her, og oppskrifter og alt. Ja, for det flott. Ja. Ja. Liker du at det blir så mange konkurrenter, eller? Ja, det går med greit med litt konkurranse, egentlig. Så her har vi forrettene, altså gjort klart da, det mangler jo å få på klippfiskbollene da, de tar vi rett før servering. Så... Men nå har vi fått beskjed om at vi måtte ha på sånne frakker og slike lekre blå tøfler når vi gikk inn. Jeg vil jo tro at dere veldig nøye på hygiene, for det har jo skjedd at det virkelig har brutt ut ja, vi har jo hatt noroviruset. Jeg har vært plaget med noen, ikke i år da, i år har det gått veldig bra. Men enkelte år så er det enkelte båter som får det noroviruset, og da er det... Så det, hygiene er veldig viktig. Ja, og vi blir hele tiden prenta inn at vi må vaske oss på hendene og bruke... Desinfiserende midler. Ja, det vi har okay, så det blir altså klippfiskboller til forrett. Forrett, ja. Og så blir det... Livetje-kylling med grønnsak-risotto til middag. Og så er det eplekake da, med is til dessert. Ja, ja men jeg tror vi skal overleve og være så det. Ja, det ja. De har jeg gjort det. Og de andre har i hvert fall overlevd. Du virker så fornøyd. Er det moro å være kokk på Hurtigruta? Ja, veldig. Det er stortrives. Det er veldig flott miljø ombord. Og vi lever jo veldig tett innpå hverandre. Og sånn, så det er en fin gjeng som er ombord. Ja, er det annerledes enn på alle andre kjøkken du har vært borti? Ja, nå har jeg stort sett bare jobbet på båt. Ja. Så ikke noen erfaring med restaurantbransjen på land. Nei. Så det har vært utenriks før da, og så har jeg nå vært på Hurtigruta siden 93. Så hvis du skulle fått deg en kokkejobb på land, du hadde bare blitt stående sånn med bredbent? Ja, jeg regner med det, ja, og skriduker på benker og sånne ting, ja. Ja. Så det blir litt sånn uvant det, vil jeg si. Det er ikke så mange minutter igjen til middagen, jeg gleder meg. Ja, hyggelig. Ja. Og dere er hjertelig velkommen. Hele NRK-teamet. Her er det to stykker som satt hjemme i stova med grandiosaen, ser det ut så, og så på fjernsyn, og plutselig følte de at noe måtte skje. Hva var det som skjedde? Nei, vi satt og så på, så passerte Hurtigruta stranda blant annet, Storfjorden utover. Så jeg fristet med en sykkeltur i tillegg, så måtte vi bare komme hit. Men er det bare for å komme på TV, eller er dere litt glad i Hurtigruta også? Jo, vi er veldig glad i Hurtigruta, det er jo klart. Det er jo et nasjonalt symbol. Så alt for å støtte opp denne Hurtigruta og promotere den. Så det er jo et fantastisk kjøreise, og det er noe som jeg tror alle nordmenn har et forhold til. Den som sa dette var altså han Vemund. Vermund. Vermund? Det stemmer. Hope. Og Arnfinn Eliassen. Ja, det stemmer. Men driver dere mye med sykling til dagen, eller? Ja, det blir jo litt sporadisk da, men vi skal sykle Bjørkebeinen i august, så vi prøver å få til en tur innimellom da. Mm. Hvor langt var dere hadde syklet for å komme hit? Nei, det var ikke så veldig langt. Kvarter. Ja. Det er en lang omvei når vi skal sykle hjem igjen, for at det skal bli en skikkelig treningstur. Så uansett så blir det en rolig tur. Kan dere for å utnytte treninger, så jeg har syntes det var så lite dansing her til denne fine musikken. Sett ifra dere syklene og ta dere en... Hva er dette for dere forresten? Det var... Vi er nok bedre på sykkel enn vi er til å danse, tror jeg. Det var å trekke det litt langt. Ja, men sier dere likte å være litt på TV og komme en særen og så videre? Ja, nå må vi fort oss hjem og se på.
skal jeg bare ønske dere god tur videre, og se gjerne litt mer på hurtigruteturen også. Ja, det skal vi, og lykke til videre med det også. Takk for det. Ha det. Takk for det. Thank you.